Skal det ha god fart her? Oi, oi, oi! Han hoppet langt! Det er Aslak! Oi, oi, oi! Sånn du... Den er badass, den er badass! Han tar fart! Lilla, bra! Kom her, oi! Spruter en 5-6 meter opp i vare her. Lørnskog er en av de etablerte dødsekretsene. Nå viser hvorfor. Spruter nesten ned dommene her. Kom igjen. Kommer vel til å gå for klassisk? Det er vakkert. Det er venst i den der da. Da tror jeg på en jogger. Skal vi se når han kommer. Ja da. Oi, oi, oi. Slow-mo jogger. Det var fin den, ass. Ja, riktig. Å, fy... For en grab! Han viser stil. En av de store dødsekretsene her nå, Frognerballet. Brødrene Galsen dødsekrets, altså hardt representert her nå. Og dæven! Oi, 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 oi! Han tøkka ikke! Han tøkka ikke! Ja, ja, det er traileren! Kom her, Sivert! Oi, oi, oi! Følger vi en nett! Oi, oi, oi! Han går svært. Viser hvem som er i luftrommet. Det er bra, Bøs. Første dommeren i rotta her. 8. 8,5. Tar en baklengsalto opp her, da. Oi, oi, oi. Leker i lufta. Toucher beina, toucher alt for meg. Kosa seg. Du ser han får 8,5. Kanskje dagens høyeste skår til ung gutten. Det er dagens høyeste. Det er gøy å se, ass. Det er gøy å se at... Ny generasjon leverer.